Det er morgenskaffe. Og godt. Biolog Sjur Husbakken. God dag. Nei, du skjønner, jeg trekker til fjells. Jeg er til Skoja, da. I telt. Jeg bor til telt ennå. Jeg bor langt i telt i Skoja. Jeg vet ikke hvor lenge jeg bor i telt i Skoja. Men det er langt. Eller camping da, som de kaller den til dags. Var det tulling som fant på den at den skulle ta med telt til skogs som fritidsaktivitet? Kan jeg fortelle meg? Hva er det for noe? Så skal til skogs, så må du ha noe å gjøre der. Jeg er en på oppdrag. Jeg er på å forske på et nytt kryp som heter velfødd slepsnok. Velfødd logg mausnegerfot. Nei, hva for noe? Velfødd langhorna slepsnegelbaur. Og Verdalen er under angrep. De angriper gamle hus. Ja. Blant annet på Ørn. Og gamle domhus. Nesten bort nå, det. Forsvinner huset der nå. Skal bli campingplass. Vet du forresten hva som er favorittmåltidet til slepsnegelmauren? Tipp da. Tipp. De er farlige for camperne, den slepsnegelmauren, tror jeg. De eter på campingvogn i løpet av en natt. De må passe dere. Slepsnegelmauren. Her var det det. Jeg tror liten da. Snakket om slepsnegelmaur. Har du snakket at det var en ny eier til Verdalsbryken nå? Skjønner ikke hva sang det er på haugen.
skal ha sterk kennel. Det er tullete, vet du, den campingen, vet du. De kjører en 30, 40, 50, 60 mil for å campe. Bare for å campe. Jeg skal ikke gjøre noe. Det er så mye. Det går ikke an. Det skal være så mye fellesskap. Alt skal vi være fellesskap nå. Fellesskap med dit, og fellesskap med dit, og fellesskap i bredde og høgda. Skjønner ikke hvor sånn den er. En kall som får meg en gang. Hva løkka livet? Jeg vet ikke, sa jeg. Vet du det, du? Løkka livet. Hør, hør i gjøken. Koko. Koko. Jeg trives best i skoja. Nå får jeg være i fred. Og bare meg og natura. Og så er jeg glad nok. Og en liten dyra og insekter og det er trivelig. Og så er det så stilt og fredelig her. Det var fest på lokalen, og de drakk om Pedersen til fjorden og spettet en skakk til tid. Han Ola fra Nordigård. Det var fest på lokalen, de drakk om Pedersen til fjorden og spettet en skakk til tid.